Dette er Kragerø. For 150 år siden en travel sjøfartsby. I dag en travel turistby. I alle fall om sommeren. På Furuholmen, like utenfor byen, bodde familien min. De bodde i et lite hvitt hus, 7 mennesker på det meste, året rundt. I dag syns vi det er trangt der når vi er 4 der, om sommeren. Når man bor på en øy i skjærgården er egen båt en nødvendighet. Ferjeforbindelse mellom Kragerø og Furuholmen ble ikke opprettet før i 1956. Før den tid var prammen det viktigste framkomstmiddelet. En av de som bodde i huset var Jens Abrahamsen. Han var onkel til min far. Utviklingen kom etter hvert til Furuholmen også. Onkel Jens kjøpte seg motorbåt, eller kog som det heter i Kragerø. Året var 1952, og min far var en ung mann den gangen. Før var det mange fine trebåter i Kragerø. Hjertet i havna i Kragerø, blindtarmen, gjenlød stadig av tøffing og dunking og knatring av gamle motorer. I dag er mye endret. Noen gamle motorbåter kommer fortsatt innom, men havnebildet domineres nå av plast og gummi. Et sted er det imidlertid noen som har montert noen fine små skilt på bryggekanten. Og dermed har stedet blitt en liten oase for fartøyer av gammel årgang. Restaurant Trollboden er stedet. Her kan man på fine sommerdager gjenoppleve litt av motorbåtatmosfæren fra 50-årene. Den gang da trebåter var det eneste naturlige å bruke. Dette bildet tok min far ved brygga på Furuholmen i 1958. Ombord i koggen sitter onkel Jens og jeg. Noen barndomsminner viskes aldri bort, og nettopp disse øyeblikkene i koggen står fortsatt klart i minnet mitt. Lyden av bølgeskvulp mot et skrog av tre og den flotte lyden av motoren. Her ser jeg da den samme båten ved den samme brygga i Kragerø 50 år senere. Jens Abrahamsen er borte. Min far er borte, nå er det meg som må ta bildene. At en båt tas vare på gjennom 4 generasjoner er litt utenom det vanlige. Her er generasjon 2 og 3 i fint driv i Nidelva ved Arendal på vei hjem fra Kragerø i 1968. Og her er 4. generasjon til rors i blindtarmen i Kragerø i 1987. For 3 år siden ble båten restaurert. Tidens tann hadde satt sine spor, og flere deler måtte skiftes ut. Øvre bordgang, tofter og bakker ble fjernet. Nye bordganger kopiert etter måler fra de gamle, og tilpasset på tradisjonelt vis. Esinger og tofter ble kopiert etter alle kunstens regler. Målet med restaureringen var blant annet å ta båten tilbake til Kragerø i sommerferien for første gang siden 1994. Og tur til Kragerø ble det. 24 timer i motvind tok det, og 300 000 tøff fra den ensylindra 4 hesters FM-motoren måtte til, men vi kom fram. Gammel, åpen, langsom båt kan enkelte ganger være noe for bare spesielt interesserte. Man kan ikke bare gi gass og kjøre hjem i planefart. Her ombord tar det den tida det tar. Men når det er sol og sommer og smeige dager, er det ingenting som slår ei gammel tresjekte. Og at det tar tid å komme fram er nesten bare greit. Og sommeren 2009 skal 5. generasjon ha sitt første møte med koggen. Hey.
skjærgårdsparken.